Kjærligheten er tålmodig. Kjærligheten er velvillig. Den misunner ikke, den skryter ikke og er ikke hovmodig. Tro, håp og kjærlighet. Så blir de stående, disse tre. Men størst blant dem er kjærligheten. Ære være universets Herre, som har skapt oss og delt oss i stammer og nasjoner, så vi kan lære hverandre å kjenne, respektere og elske hverandre, og ikke for å ignorere, forakte eller hate hverandre. Den barmhjertiges tjenere er de som vandrer ydmykt på jorden, og som når de uvitende tiltaler dem uforskammet, svarer: «Fred være med dere.» Intet sivilisert land, selv ikke det rikeste, kan leve i isolasjon. Vi er alle blitt avhengige av hverandre. Vårt velbefinnende beror på andres velbefinnende. Uten nestekjærlighet er ethvert virkelig samfunnsliv helt utenkelig. Nestekjærlighet er realpolitikk. Rabbinerne har i mange år prøvd å finne en setning som kan oppsummere hele Toraen. Og til slutt har de kommet frem til følgende setning fra profeten Mika. Menneske, Herren har fortalt deg hva som er godt og hva han krever av deg. At du skal handle rett, vise trofast kjærlighet over de neste og vandre ydmykt med Gud. Alle skjærer for voldsbruk, alle har livets kjært. Sett deg derfor i andre sted og la være å slå eller drepe. Liksom en mor er villig til å våge sitt liv for å beskytte sitt eneste barn. La oss overfor alle som lever utvikle et slik grenseløs sinnelag. La det være fred i himmelen, på jorden, på vannet, på gårder, i skogen, i luft og hele verden. La alle vitne om fred.